Ja. Jeg har flyttet igjen. Dette er meg fra fremtiden. Klippen dere får se etter dette er filmet for lenge siden. Jeg begynte den 9. mars, om jeg ikke husker feil. Det var i hvert fall da jeg og min beste venn Ole Johannes fikk vite at vi fikk drømmeleiligheten. Jeg kan godt ta en litt lengre storytime på hvorfor jeg har valgt å flytte for 100. gang på 5 år. Kort fortalt så ble ikke oppholdet i min forrige leilighet som jeg trodde overhovedet. Jeg trodde jeg skulle bo med ei jente, men så viste det seg at hun også hadde kjæresten sin på besøk hver eneste dag. Han hadde ikke noe å gjøre. Hverken jobb eller studier, så han labba rundt i leiligheten hver eneste dag hele november. Fikk vite at han skulle flytte i desember, kom tilbake i januar og labba rundt hjemme hver eneste dag. Inviterte gutter hjem til oss, og de drakk og hørte på høy musikk. Hun jenta og han her typen drev og røyka weed, og det stinka weed, og det var aldri noe beklager. Det var bare, svarte ikke på meldingene mine når jeg sa at jeg måtte sove hos kjæresten min, for jeg ikke klarte å sitte i weed-lukt. Hun var veldig påståelig med at det var hennes leilighet, og ting var på mine premisser, fordi jeg syntes det var behagelig å ha han gående rundt der alene med meg når hun var mye borte. Skjønte ikke det i det hele tatt. Hun, til hennes forsvar så er hun veldig ung, hun er 21 år gammel, og jeg ser for meg at om 5 år, håper det går fortere enn det, så skjønner hun at dette ble veldig feil. Jeg synes i hvert fall det har vært veldig vanskelig. Jeg har ikke kunnet bo, på en måte, i mitt eget hjem, og betale mange tusen for å bo et sted hvor man ikke føler seg trygg, er noe jeg ikke vil. Så jeg valgte å si opp leiligheten og flytte ut sammen med Ole Johannes. Og det kjenner jeg er et veldig, veldig riktig valg for meg. Så ja, jeg vet jo at å flytte inn med en fremmed er noe man... Ja, det er et ballsy move da, når du sliter litt psykisk og synes ting kan være litt vanskelig og sånn. Men hun virka veldig ålreit, og jeg hadde lyst til å utfordre meg selv. Nå, når jeg sitter her, så tenker jeg, hva faen var det jeg tenkte på? Hvorfor gjorde jeg det i det hele tatt? Men jeg var desperat. Jeg hadde ikke hatt noe å kalle et hjem på over et halvt år, og jeg ville bare flytte til et sted jeg syntes var fint, ha alle mine ting der, kunne gjøre litt som jeg vil, liksom ha noe som jeg, ha en base da, som er min, et sted jeg kan flytte til, men sånn ble det jo ikke. Ole var jo litt usikker, han visste jo, han visste lenge at jeg ville tilbake til Oslo. Det ble litt sånn spontant egentlig, før jul, så tenkte jeg at det var less just fucking do it. Han har jo bodd på Karmøy de 2 siste årene, så det er jeg som har gått rundt på alle visninger, og det har ikke vært noe problem. Selvfølgelig skulle jeg ønske at han kunne være med, men sånn var det ikke. Det har vært helt for jævlig slitsomt, men jeg har lagt ut det selv, og jeg pushet på at vi skulle flytte sammen, så det har ikke vært noe problem. Han har sendt meg leiligheter, og vi har sendt hverandre møbler, og lalala, og jeg har vært 2 om det, selv om jeg fysisk hadde oppmøtt det. Kom over mange leiligheter som vi synes var fine, men endte opp med den her. Og den her, den var ganske random egentlig. Det var bare, jeg satt i pausen på jobb, bare, oi, oi, så interessant ut. Jeg bare kikker innom den på vei hjem. Så det er veldig... Den er dyr da. Men man må ut med litt for å kunne bo i Oslo for tida. Og det suger. Sånn er det. I ris, hvor er det ris? Det er i hvert fall en kort versjon. Hvis dere vil, skal jeg lage en storytime på hvordan ståa var for leiligheten, hvis dere vil det. Men kos dere med videoen. Neste klipp vil være meg som er i boden i forrige leiligheten for å prøve å samle sammen tingene mine. Jeg har ekstremt mye ting, finner jeg ut. Jeg har fått 3 plastikkbokser av kjæresten min som jeg skal putte kjøkkenting i, og er egentlig bare det jeg skal. Men sånn utarter det seg jo aldri. Det blir jo til mer, for å si det sånn. Så, vi snakes! Jeg skrev til kjæresten min at sånn, kan ikke du komme hit om en times tid, så kan vi liksom ta ting ned til deg. Fordi at jeg skal flytte ut herfra den 15. mars, og så flytter jeg ikke inn i leiligheten før 1. april. Så i 2 uker skal jeg sove hos kjæresten min og ha tingene mine på boden hans. Nå har det gått 1,5 time. Jeg har dratt opp i leiligheten for å hente brus og en pose, fordi jeg driver og skal sortere alt det nå. Og kaste alt. Jeg skulle ned hit bare for å liksom pakke litt kjøkkenutstyr. Det der er boden min. Og her har jeg drivet på da. Jeg skulle bare pakke de der 3 der. Men jeg har pakket ut alt her nå. Og dere skal legge ut ting for salg og sånn. Jeg orker ikke meg selv. Det er den jeg har pakket ferdig liksom. Åh, hvorfor måtte jeg begynne med dette nå?
Jeg har liksom vært på jobb i dag i 7,5 timer. Og jeg er så nær når jeg kommer inn fra jobb, da sovner jeg i senga. Så sliten er jeg. Nå, når jeg først har begynt, så må jeg bli ferdig. Og jeg orker ikke å bli ferdig, men jeg klarer ikke å la det her være. Jeg klarer ikke bare å bli litt ferdig med bare 3 esker, og så fortsette med dette i morgen. Nå er jeg i gang, liksom. Herregud, jeg fant jo de her, liksom. Shotteglassene fra den andre leiligheten, det var jo en rølpeleilighet. Det er vi ferdig med. Nå skal vi inn i en fancy, flott, nyepussa, ubebodd leilighet. Da kan vi ikke ha disse stående i skapet. Hvem var jeg i det kollektivet? Hvorfor kjøpte jeg dette her? Men vil jeg ha hjelp? Neida, skal gjøre det selv. Klokka er 10, og nå begynner det å ligne på noe her. Ai, ai, ai. Her driver jeg og sorterer klærne som jeg skal selge, og så er jeg basically ferdig. Og så skal jeg kaste ting opp i den, opp i den. Hva som er der? Åh, enda mer klær. Åh, der. Gå inn på Tyson min, kjøp ting av meg, jeg trenger å bli kvitt ting. Da har jeg begynt å pakke ned. Jeg har bare 2 netter igjen her. Jeg skal sove. Føles jævlig bra. Er dritt klar for å komme meg ut av denne leiligheten her. Nå virker det faktisk som om vi får nøkkel et par dager før. Så det er ganske nice. I tillegg til det så får jeg nøkkel nå på onsdag. Jeg har jo fylt opp boden til kjæresten min nå. Med altså så mye esker. Men jeg skal ha med senga mi og den her. Pluss TV-en. Så i stedet for at jeg leier et lager i 2 uker, og bruke penger på det, så fikk jeg lov til å sette det i leiligheten. Så da kan det hende dere får en liten sneak peek. Savner den allerede. Jeg gleder meg sånn. Vi fikk kontrakten i dag. Ingen av oss har signert den enda da. Bare elsker å bo med Ole. Han er en så fin fyr. En av mine aller, aller beste venner, som jeg alltid kommer så godt overens med, og vi vil de samme tingene, og vi ler av det samme, og han gir masse god energi. Han har alltid så mye morsomme historier, så det blir bra. Nå kommer snart kjæresten min, og vi skal kjøre ned, prøve å kjøre ned et stort lass nå ned til han. Jeg kunne ha bært henne, fordi vi praktisk talt er naboer. Men det går mye fortere å bare slenge det inn i bilen. Nå skal jeg bare flytte 5 minutter gåavstand opp i Høger, så vi kommer fremdeles til å være naboer. Og det, eller naboer. Jeg gleder meg. Dette var bare et pitstopp. Et fælt pitstopp. Jeg har nå i hvert fall vært og hentet nøkkel, og det er jo 2 uker til vi flytter inn, men jeg skal jo sette inn seng og litt møbler i dag, siden jeg skal ut av leiligheten min i dag. Og så fikk jeg nøklene da, så sa jeg, jeg har tydelig vakt på jobb i morgen da, så jeg kan komme innom etter jeg har vært på jobb og levere tilbake nøklene. Hun bare, nei, nei, du kan bare ha det, jeg stoler på deg. Hun bare, ok, takk. Jeg har vært og levert litt flere ting hos kjæresten min, og nå tenkte jeg at jeg skulle fortsette litt med det. Han er jo fremdeles på jobb, så vi får jo ikke kjørt seng og kommode og sånn før i kveld da. Det er jo inklusiv strøm her, og vann og everything, så jeg har jo tatt utnytt av det da, og vasket 2 maskiner. Så jeg vet ikke helt hva jeg skal ta ned til kjæresten min nå. Jeg kan jo ta en pose med klær, for eksempel. For da kan jeg begynne å vaske her, så blir jeg liksom ferdig med det. Men jeg lurer på om jeg skal legge meg litt nett på. Men da vet jeg at jeg kommer til å bli liggende der en time. Og klokka er sånn 3:30, tror jeg, snart. Så kjæresten min er ferdig med et par timer. Så jeg vil jo helst blitt liksom ferdig med det. Åh, så må vi leie bil, for han har jo ikke plass til senga mi og alt det der i bilen sin. Åh. Det som er det nice, though, er at vi har over flere dager tatt ting ned på den boden, sånn at jeg slipper å gjøre alt i dag. Og det er jeg jævla glad for. Da var det vasket og søsugd. Så nå kommer kjæresten min, og så skal vi finne hyrebil. Nå har vi funnet bil. Nå har jeg i hvert fall vasket over litt av badet, litt av kjøkkenet, vasket over gulvet. Jeg sa sånn, dere skal jo bo her i 2 uker til. Hun og kjæresten som alltid er der. Så det finnes jo begrensninger på hva jeg kan vaske. Gikk det fint? Ja. Bra. Nå er jeg i leiligheten. Jeg har lyst til å vise dere et av rommet, og det er badet. Nå kommer jeg inn på badet. Wow! Her blir det masse selfies. Her kommer det vaskemaskin. Det må vi ha. Jeg er veldig glad i dette badet. Veldig fint bad. Vindueskarmene! Dere kan få se kjøkkenet når det er litt sånn mørkt. Da. Så her har du litt kjøkkenet, og det her er helt ubrukt. Svart servant. Kjøleskap som aldri er brukt.
Oi, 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 med plastikk på greier. Nå er vi tilbake på plassen her og skal hyre bil, fordi jeg skal hente et så fint bord. Jeg har gått på skjerk på Finn, og så skal jeg hente noen stoler i velur. Åh, de er så fine. Let's go, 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 go! Dette er jo bare noe jeg klarer. Å knuse marmor. Fy faen, er det mulig? Da har jeg vært ute på litt shopping, fordi jeg er glad i det. Jeg har vært på min nye favorittbutikk, Granit. Scissors Green på Granit. Her har jeg kjøpt en såpedispenser. Badet vårt har jo masse svarte detaljer, så da sklir jo den her rett inn. Og da kjøpte jeg en sånn her. Vet ikke. Dette kjøpte jeg bare fordi jeg trenger det ikke, men jeg synes det var fint. Det er svarte cotton pads. Hva heter det? Fordi det er svarte... Hva heter det da? Herregud! Cotton buds. ADHD-vokabular. Og så dobørste! Fordi det trenger vi. Stilig. Når jeg kom inn på Granit og sto med en ting i hånda, så holdt jeg på å bæsje på meg. Altså, unnskyld, TMI, men jeg holdt på å bæsje på meg. Og det skjer noen ganger. Men det var like før jeg holdt på å spørre om de hadde et kundetoalett, fordi, ja. Så jeg kunne ha sikkert ha kjøpt med meg mer, men jeg måtte kjappe meg ut. Ble stresset. Men det gikk ut fra Granit, så ble magen min mye bedre. Og der... Jeg skal selge et par bukser. Sånn! Hvor var vi? Sånn forresten så vil jeg bare si at jeg kommer til å fortsette å filme med kamera snart. Det er bare at jeg vet ikke hvor laderen er. To av disse her. Jeg synes sånn det er fint å ha på benken. Det er jævlig basic, men... Den hadde gulldetaljer. Ok! Håndkler de til kjøket. Jeg ville kjøpe flere, men det var grønn og blå. Jeg synes ikke de var så fine. Og så det siste er jævlig random, og noe jeg ikke visste søstrene i grenene hun solgte, men det er en søppelbøtte til badet med sånn krakk. Ding, ding! Og så står det ut i stil med den her jeg kjøpte på Granit. Det jeg er mest fornøyd med er det her. Fordi jeg tenkte at jeg vil ikke bruke de, jeg har liksom pynt, så jeg tenkte at de at kan stå liksom på sånn, jeg skal kjøpe en hylle. At de liksom står litt sånn her. Jeg kommer til å bli sånn interiør-influencer nå. Det ble litt mye. Jeg tok med Mathilde på normal i sted. Hun bare, den der trenger ikke jeg. Skulle ønske hun var med meg på Home Home også, fordi det er ikke alt det jeg trenger, for å si sant. Nå filmer jeg fra det nye soverommet mitt. Jeg har egentlig lyst til å spørre meg om jeg kan kvitte meg med de der, fordi... Men den 1. april er jo ikke før på lørdag, egentlig, og i dag er det jo torsdag. Men fordi huseierne hadde dratt på påskferie, så fikk vi lov til å ta over et par dager før. Så jeg har vært og handlet. Min første handletur, det har ikke vært noe ordentlig handletur. Det er bare for at jeg hadde lyst til å kjøpe ting til kjøleskapet. Men jeg er akkurat ferdig på jobb, og har lyst til å begynne å flytte. Det som er greia, jeg har ikke lappen, så jeg har brukt kjæresten min til å kjøre. Og han er i Paris, på jobbtur. Heldig er han. Han har vært borte i 4 dager, og han kommer ikke hjem før sent i kveld. Så jeg kommer ikke til å kunne få flyttet liksom nesten noe som helst i dag. Jeg er så usikker på om jeg skal sove i natt. Jeg har også lyst, fordi... Jeg er så gira så lenge. Men jeg har, altså... Det har vært et evig mas. Ok, først. Og jeg er så gira! Jeg tror ikke dere aner! Jeg tror ikke dere aner hvor gira jeg er, fordi 1. april, nå på lørdag, er det 1 år siden jeg, Mathilde og Markus sa opp leiligheten som vi bodde på i Bogstadveien. Og planen da var jo at jeg og Mathilde egentlig skulle flytte sammen, men så ble det veldig mye sånn om og men, for hun var veldig mye ute på båttur. Og det endte opp at jeg måtte finne leiligheter alene, og hun... participata ikke. Derfor så ble jeg sånn der, vet du hva? Fuck you, jeg flytter for meg selv. Så hun flyttet inn hos sin kjæreste, og så ble hun der. Og så endte det jo opp med at jeg trivdes ikke der jeg bodde med hun jenta. Jeg trivdes ikke 1%. Jeg synes det var skikkelig vanskelig å bo der. Så jeg har jo ikke hatt et hjem på et år. Jeg har ikke hatt et sted hvor jeg har hatt alle mine ting på et år. Så det å på en måte endelig komme til et sted som er mitt og bestevennen min sitt sammen er helt fantastisk. Han kommer i morgen, sent i morgen, og så blir han her til søndag kveld. Fordi da kjører han hjem igjen, vasker seg ut av den leiligheten og henter Buster, som er katten hans, som skal bo med oss. Og så tar de flyet ned på tirsdag. Så det her er virkelig et kapittel
som jeg gleder meg til. Jeg har jo flyttet veldig mye når jeg bodde i Oslo, og jeg har jo fått masse kommentarer på det fra dere og sånn, du flytter veldig, ja. Men ADHD kan forklare veldig mye, for det handler om det der dopaminrushet, som man alltid, om jeg kjeder seg på samme plass over lengre tid, og jeg er sånn der, jeg får lyst til å lage videoer når jeg kjøper meg en ny skrubbelt, fordi da er det noe nytt, og da får jeg inspirasjon, og da kjeder jeg meg ikke lenger. Men nå de siste dagene, eller de siste ukene, så har jeg vært så stressa. Jeg har ikke vasket håret mitt på 6 dager. Det er mye nå som jeg har blitt bedre på hygiene, holdt jeg på å si. Jeg har nesten ikke gjort skincare routine, så huden min har brytet ut litt. Jeg har gått konstant med hjerteklapp, fordi at jeg klarer ikke på en måte å leve livet. Jeg klarer ikke å henge med folk, slappe av med folk, før jeg på en måte har ting i orden. Liksom hele livet mitt blir satt på vent til jeg har ting i orden. Jeg har altså snakket med ekstremt mange på Finn, jeg har solgt ting, og jeg har sånn der, fått meldinger sånn, hei, skulle du ikke komme i dag? Hei, hvorfor kom du ikke i går? Hei, nå ringer jeg på hos deg, for jeg ringer noen hjemme. Og så, fordi at jeg har lager avtaler, ikke sant? For jeg er sånn der, jeg skal fikse alt med en gang, men det går ikke. Men jeg blir så gira, og det bare, det er så ambivalent, for at jeg blir så gira, og jeg får så liv av å på en måte, nå skal jeg møblere sånn jeg vil, lalala, samtidig som det bare tar all energien min, og ja. Det har heldigvis ikke gått utover jobb, det er derfor jeg, en av grunnene til at jeg er så jævlig glad i den jobben min, for at jeg kan bare være meg selv, jeg tenker ikke på meg selv en eneste gang når jeg er på jobb, jeg bare, det er 100% fokus på barna, og vi har det så gøy sammen, og... Men når jeg liksom er ferdig og tar bussen hjem, så er det sånn, ok, det er det livet her, ja, stemmer det. Jeg må ta ut varene mine! Jeg har kjøpt varer til mitt helt splitter nye kjøleskap, som det fremdeles er plass til. Er ikke den skjev? Men den klikker som gjelder. Der ja. Å, herregud, takk Gud. Men vi fikk jo den leiligheten her for... Nei, vi har fått eggedelere! Vi fikk jo den leiligheten her for sånn 3 uker siden. I wish we didn't. Jeg skulle ønske vi fikk den for 3 dager siden. Fordi at det stresset det har bært med seg, og den der følelsen av at man bare vil flytte inn med en gang, den har vært ekstreme. Så det som egentlig har vært planen min, at jeg skulle liksom kjøpe møbler til hele leiligheten. Og hadde jeg hatt lappen og flipper, så hadde jeg gjort det. Søppel! Så man kan dra ut! Yes! Og det som er at det er så sykt digg, fordi leiligheten er jo ubebodd, så det er aldri noen som har brukt ovenfor. Det er aldri noen som har brukt oppvaskemaskinen eller dusjen, og det er så sykt digg å tenke på. Men, ja. Matvarene. Herregud. Dopapir. Den flotte, flotte domaren. Nå har vi fått vaskemaskinen av. Men det speilet der, det er favoritten, tror jeg. Nå så jeg at jeg hadde fått en melding på Theis. Jeg skulle kontakte faren til hun ene som skulle selge meg en lampe. Og hun bare, fikk du tak igjen i deg? Det har jeg glemt. Åh, det er så mye. Det er så alt for mye. Ok, det jeg har kjøpt er litt basics da. Som dopapiret. Og bakpapir. Plastlim. Aluminiumsfolie. Brødposer og søppelposer. Melk, bananer. Bananer! Mine første bananer! Og egg. Nå har ikke vi bestemt hvem sin hylle som er hvem da. Ok, nå kan jeg bestemme litt, Belle. Ok, hvor skal vi ha aluminiumsfolie av den? Kanskje vi skal ha det oppi den her, for eksempel? Så planen nå er jo egentlig at jeg skal få kommet meg ned i leiligheten til kjæresten min, slik at jeg kan få begynt. Fordi at det går trikk nesten rett fra dør til dør. Men det er flaut. Det er flaut å flytte med trikken. Hva faen gjør det? Jeg har sett at folk har bært liksom stol, men det må ha vært to om det. At jeg går alene med en pose med dyne, det kommer jo til å ta riktig lang tid da. Det er jo bare 2 stopp på trikken. Det jeg har lyst til å vise dere før jeg drar, er at jeg var på H&M Home i går. Og jeg fikk med den her! Altså, what the fuck? Tingen er at siden jeg på en måte har hatt det der ønske om å ha det der drømmehjemme så lenge, så har jeg sagt til Ole sånn, er det greit at jeg fikser og møblerer og kjøper møbler og pynter og liksom kjøper en del hvis jeg betaler for det? Han bare, ja, bare kjør på. Og da kjører jeg på. Jeg har kjøpt, de har jeg ikke her, men jeg har kjøpt svarte enkle knagger i matt svart, fordi badet vårt har svarte detaljer. Og det tenkte jeg å videreføre for å si det sånn. Så jeg har kjøpt 2 svære svarte H&M Home-håndklær. 1 til hver, fordi det matcher så teit. Men det gjør jo det. Det matcher.
matcher. Jeg er jo en influencer, så da må jeg ha et influencer hjem. Og så har jeg kjøpt, det er sånn to pakk med håndklær for 79 kroner. Og så er det litt sånn mindre håndklær. Og jeg synes de var så søtte. Så jeg kjøpte tre stykker av den. Og så har jeg kjøpt to sånne her kurver. Fordi jeg har kjøpt en glasshylle. Den står også nede hos kjæresten min, som jeg hentet i går. Jeg skal ha de i den hylla, tror jeg. Og så skal jeg liksom ha... H&M hadde ikke svarte kluter, så jeg fant ikke det. Så jeg må kjøpe det på IKEA. Men jeg kan vise dere med håndklærne. Det er at jeg skal rulle klutene sånn her. Så skal jeg sette de liksom... Bip, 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 sånn at det blir sånn fint. Det samme skal jeg gjøre med håndklærne, er planen. Så jeg har lyst til å prøve å finne en litt større versjon av den her, sånn at jeg kan ha håndklærne i det. Så kjøpte jeg mitt favorittlys fra H&M, som jeg skal også ha på badet. Rich Mahogany. Åh, den er så god den lukten her. Jeg kjøpte jo sånn såpedispenser, så kjøpte jeg såpe. Den kjøpte jeg på normal, for jeg var innom der en tur i går også. Også sånne her. To sånne her tøymyknere, det er min favoritt. Og det her er Mathilde sin favoritt, så jeg kjøpte begge to. Også en Salo. Og til slutt så kjøpte jeg en Silly Bang. Og nå kjente jeg at nå traff det meg, at jeg er sliten. Så nå ble jeg helt sånn. Nå mistet jeg det helt plutselig. Åh. And this is my life. Jeg går fra å være her oppe til å bare zoop. Nå mistet jeg det helt. Jeg sovna litt, jeg. Jeg var sliten, for å si det sånn. Og så våkna jeg sånn brått av at jeg hørte sånn. Og jeg vet ikke om det var noen her. Om det spøker her, for det er et jævlig gammelt bygg. Eller om jeg vekte meg selv ved å lage noen lyder. Så våkna jeg, og så husker jeg at jeg prøvde å lage den samme lyden. Så jeg prøvde å lage sånn... lyd. Men! Jeg fant krokene. Jeg var egentlig på vei ned til kjæresten min for å hente liksom første lass. Holdt jeg på å si med trikken. Herregud. Og så fant jeg disse i sekken. Se på de. Ikke de søte? På Klas Olsson. Men jeg aner jo ikke hvor jeg vil ha de her, fordi greia er at jeg har kjøpt en glasshylle. Men jeg tror jeg skal ha sånn her. Men så vil jeg ikke ha dem her heller. Rett bak. Fordi her har jeg speil. Om jeg skal ta selfie, så vil jeg ikke ha håndklærne bak meg. Herregud. Sånn her liksom. Altså vet ikke om de skal henge litt sånn før man tar på håndklærne. Ta-da! Fint? Ble ikke det fint da? Så skal jeg henge opp de jævlene der. Jeg hang den der, ja. Synes det var hyggelig. Hello you guys, welcome to my YouTube channel. Today we are going to make some healthy breakfast. Granola! Jeg kommer på at jeg driver med det Olaplex-grønne, så jeg må jo ha i det nummer tre først, og den skal jo egentlig virke sånn tre timer. Men klokka er 9:30. Jeg rekker ikke. Så jeg har i den nå sånn kanskje 1-2 timer da. Og så driver jeg og fikser her. Ble ikke det en liten vibe? Nå når man lukker liksom studiøra. Jeg har i hvert fall tatt meg til rette på badet her da. For å si det sånn. Ta tingene mine oppi her da. Og så har jeg med spagetti. Jeg hadde masse spagetti i din hos kjæresten min. Og han er ikke sånn spagetti-type. Han er mer sånn tagliatelle. Jeg er fint på det. Men jeg er sånn spagetti-queen, jeg da. Det vet jeg voksen når du blir hype over det greiene her. Og så gleder jeg meg liksom til Ole kommer i morgen, for det er liksom... Jeg har vært så stresset, fordi det... Han har ikke vært med på leilighetsvisning, ikke sant? Det er jo jeg som har tatt den biten. Så jeg føler jo på en måte et visst ansvar over at leiligheten er fin, ikke sant? Så det er derfor jeg tror jeg har stresset litt, fordi at jeg vil på en måte at han ikke skal angre på... For at jeg har fikset. Så da har jeg også spagettin her. Wow, den er så fin. Kjenner jeg Ole riktig? Det er ikke sikkert han kommer til å ha liksom den massive reaksjonen når han kommer i morgen. For han kommer sikkert til å være dritsliten. Men jeg ser for meg at han blir sånn. Fordi sånn pleier han å være. Vi kan sitte på FaceTime. Skal vi snakke om leiligheten, så kan vi plutselig begynne sånn. Fordi vi synes det er gøy. Vi har jo som sagt bodd sammen før, men nå er det bare jeg og han. The best friends! Og i morgen er det påskeferie! Ja, en dag. Så dere hvor seriøs jeg ble? Jeg stod og pratet, så plutselig bare... Det er fordi maten min er her, men nå skal jeg finne fra Mac'en min. Se på hjemmet mitt. Jeg håper dere er gira for mer flyttevlogger. Det som skjer nå er at jeg skal spise den mekkermaten min. Jeg skal se på Riverdale. Fy faen, 50 sesong. Hva skjer? Det skjeder meg, men jeg må se det. Jeg kan ikke la være. Jeg må se det. Så jeg har hørt at 6. sesongen også er skikkelig drit. Jeg skal i hvert fall nå sitte på min deilige nye
blågrønne velurstol. Og så skal jeg se Riverdale, og så skal jeg dusje, og så kommer kjæresten min, og så skal jeg sove. Men, vet dere hva jeg gjør? Jeg avslutter flyttebloggen her, og del 2 begynner jeg å filme i morgen, når Ole kommer. Så jeg tipper at det tar, ja, at neste vlogg kanskje kommer om en ukes tid. Are you excited? Nå skal jeg begynne å bli flinkere på YouTube. Nå er jeg motivert, og nå bor jeg med en som forstår YouTube, en som kan filme med meg, en som kan filme for meg, en som kan komme ideer, og ikke en samboer som jeg trenger å gjemme meg for, og prate lavt foran. Vi snakkes i neste video. Hallo! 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 Min roomie! Ja! Her nøklene dine. Tusen takk! Her skal alle sove i natt, da. Er det en centimeter i det hele tatt? Men har du sovet i natt? Nei! Er du sikker på at du vil bli med dette? IKEA! Baby, lock the door and turn on. Don't you understand? Baby, lock the door. Hello, can I come visit you? Sånn ser jeg ut som en sånn gladiator. Nå har jeg jo ikke pynta noe særlig da. Ja, fin hengeplante. Oi, slapp av nå, hvis du ikke ødelegger noe her. Men ro helt ned. Herregud. Ja. Oi, nå vet jeg ikke hva som falt. Ja, se der ja. Naboen min må jo tro jeg blir halvsult her inne.